Ærede president, la oss ta et raskt historisk tilbakeblikk til 1949. Helt siden den tid har det pågått væpnet kamp i Burma. Det er ikke nytt at det er guerilla på den ene siden og regjeringssoldater på den andre siden. Dette toppet seg i 1988, der anslagsvis mellom 3 og 10 000 mennesker mistet livet når opprøret ble slått ned og demonstrasjonene ble slått ned. Går man hakket videre til nåtiden og går 20 år tilbake, og så det virkelig sjelsettende valget hvor Aung San Suu Kyi ble valgt og endte opp med at hennes parti fikk 392 av 485 seter i parlamentet, og man trodde demokratiet var i ferd med å feste seg i Burma ut ifra det ene valget. Så skjedde overhodet ikke. Så begynte mareritt også for Aung San Suu Kyi, og de seneste 7 årene har hun vært i husarrest kontinuerlig, og det bare varer frem til november i fjor at hun endelig slapp ut. Det er verdt å merke og bite fast i en del av de konkrete tingene som kom ut av valget. La meg aller først begynne med en historie fra Nai Ngwe Thein, som var leder for et parti som heter All Moon Region Democratic Party. Han ønsket en plass i parlamentet fra Moon-regionen, men tappte til en USDP-kandidat, eller en kandidat for juntaens eget parti. Det han fortalte av sin historie til Irrawaddy-magasinet er røftlig følgende, og det er min egen oversettelse, president. Jeg fikk rapporter fra stemmelokalene om at vi kom til å vinne, men det var helt frem til det ble lagt 5000 stemmelister i valgboksen, og det gjorde da at det tippet i juntaens favør. Denne historien her er langt ifra enestående. Dette er stort sett hvordan valget gikk til. Jeg skrev også i interpellasjonsteksten valg i atmostrof, eller i hermetegn. Det man nå ser er juntaen som kontrollerer 875 av 1157 seter som var oppe for valg. I tillegg ender man da opp med 25% av parlamentet som var forhåndsreservert til juntaen og generalene. Det var ca. 80% av alt som gikk til juntaen av stemmer totalt sett. Likevel så er det bare røftlig 65%, eller bare er jo et relativt ord i denne forstand, fra de etniske statene, hvor det var også provinser hvor man endte opp med et sted mellom 35 og 50% oppslutning. Det tallet ville ha vært helt annen, dersom man hadde lagt folkets vilje til grunn, og ikke de som talte stemmene til grunn. Norge har hatt over lang tid en aktiv holdning i forhold til Burma. Det er mange som skal roses i forhold til deres engasjement for Burma, og først og fremst fra et politisk ståsted må det være nåværende leder av Oslo Senter, Kjell Magne Bondevik. Men også denne regjeringen har hatt Burma på dagsorden. La meg nevne Erik Solheims tur til Burma for ikke lenge siden, som jeg mener var en uklok tur. En tur som bar preg av å bryte med det internasjonale samfunnet, og en tur som ikke
gjorde at Solheim traff begge parter, eller flere av partene i konflikten, men utelukkende juntaen. Så sier Utenriksdepartementet i ettertid at det var fordi at det var knapphet på statsråd Solheims tid, at han ikke da kunne møte opposisjonsgrupperinger. Problemet, er at dette har blitt et mønster i statsrådens besøk til noen av de minst frie nasjonene i verden, at det er myndighetspersoner som enten nærmest utelukkende besøker, eller at det er en veldig skjev tidsfordeling mellom de to, og det sier noe i forhold til den norske tilstedeværelsen, at vi bryter med ofte en internasjonal enighet knyttet til problemstillingene, spesielt når vi legger til grunn en OECD-lands tilnærming. Så i forhold til mekling, jeg må si at det er prisverdig å høre en leder som Aung San Suu Kyi, som har vært under husarrest over så lang tid, i hennes åpne tilnærming til mekling, og at hun sier det vil aldri være vold som lager et utfall i dette tilfellet, men det må politiske løsninger til, og da må man sette seg ned og finne frem til de løsningene. Det er en av de tingene som jeg selvfølgelig håper vil kunne komme ut av norske besøk til Burma og samtaler med generalene. Men det betyr igjen at man må ende opp med samtaler med begge parter. Det er også fra for eksempel Karen-folket kommet veldig tydelige signaler på støtte til det samme, og oberst Nerda Maya, som jeg også har truffet, og flere her har truffet, som besøkte Stortinget i 2010, så har han både sagt at Norge kan være en god arena for og bakteppe for samtaler, men ikke minst prinsippet knyttet til at det må være mennesker fra regjeringen og mennesker fra de etniske minoritetene til stede ved fredssamtaler. Så mener jeg at Norge kanskje i historisk perspektiv har engasjert seg i for mange fredssamtaler som vi ikke har hatt bakgrunnskunnskaper for å spille en så sentral rolle i, men det får være en helt annen diskusjon. Så er det viktig å ta med sanksjoner. Det er kontinuerlig diskusjon knyttet til sanksjonspolitikken og Burma. La meg bruke bare et halvt minutt på et par av de ulike tilnærmingene, og begynne med Aung San Suu Kyis parti, NLD, eller National League for Democracy. Nei, dette er vel å merke et ulovlig parti, men i et diktatur så er slett ikke så er det ganske mye innenfor den demokratiske sfæren som er ulovlig. Men NLD sier at man ønsker sanksjonene skal fortsette, og har ikke så langt merket at det har rammet befolkningen og sivilbefolkningen hardt enda, men det er noe man ser på kontinuerlig, og det er jo ikke så lenge siden Suu Kyi heller slapp ut fra husarrest. Dette har hun gjentatt ved flere anledninger. Så er det ASEANs rotating chair, hva enn det måtte bli på norsk, Indonesias utenriksminister Mata Venga, som sa at man må nå respondere på hva som har skjedd i Burma, både valget og løslatelsen av Suu Kyi. Jeg tror flere står for den tilnærmingen nå, og jeg vil advare på det sterkeste mot en slik tilnærming. Det valget som har funnet sted, kan vel og merke være et lite første steg, men det er først og fremst et valg i et diktatur som forblir et diktatur, og valget rokker overhodet ikke med det, og spesielt når man da legger til grunn det massive stemmejukset som har vært. Obamas administrasjon har også sagt at man ikke ønsker å gjøre noe med sanksjonene før alle politiske fanger er frigjort, før man slutter angrepene på de etniske minoritetene og får til en meningsfylt dialog med opposisjonen. India og Kina er viktige. India og Kina sitter med nøkkelen i forhold til Burma og Burmas økonomi. Det er
mye felles med India og Burma, en lang kolonihistorie, 1600 kilometers felles grense, et nært forhold mellom Suu Kyi og Nehru Gandhi-dynastiene ligger til grunn, og jeg tror at India kan spille en konstruktiv rolle for å løse problemet. Men da må man ikke skygge over det faktum av at India og Kina tjener enorme penger på diktaturet i Burma. Jeg vil også avslutningsvis si at det vi nå ser i forhold til Democratic Voice of Burma, det er en ting som vi absolutt må støtte opp under. Det er viktig at det kommer informasjon tilbake inn i Burma om hvordan verden faktisk ser ut.